Et sted ute i urskogen nedenfor Brattvollveien borettslag, i Janselva miljøpark, finner man en dam. Det er en svært grunn dam, med en fin gjørmete bunn, og om sommeren er den full av livlige vannplanter. Hver vår er denne dammen hjem for en mildt spektakulær sammenkomst. Dette er paringstiden for frosken. I omtrent 3 år har jeg besøkt denne dammen hver vår, og observert froskene mens de gir nytt liv. Dette er en årlig hobby som jeg kaller froskekikking. Og nå kan jeg bruke alle disse filmene og bildene til å lage en liten minidokumentar om froskenes livssyklus. Våren er kommet, og dammen er tom. Men det vil ikke vare lenge. Det begynner med en enkelt frosk. Dette er buttsnutefrosken, den aller vanligste av Norges 3 ekte froskearter. Den er omtrent 7,5 cm lang, som er den vanlige lengden for et voksent individ. Man kan se at det er en ekte frosk og ikke en padde, fordi den har glatt hud og er en veldig god hopper, til forskjell fra padder, som er veldig dårlige hoppere. Padder foretrekker å kravle framfor å hoppe, og frosken mangler også paddens giftige nakkekjerter. Den har sannsynligvis kommet hit fra Janselva, som ligger 5 meter unna. Antallet med frosker i dammen vil vokse over de neste dagene. Til slutt koker det av frosk i den lille dammen. Skogens ro har blitt erstattet med en konstant knurrende, rullende sang. Froskene blir skremt av brå bevegelser og vil dykke ned til bunnen og begrave seg i gjørmen hvis man kommer for nærme. Så for å filme dem på nært hold må man bevege seg sakte. Denne lyden dere hører er hannfrosker. Den knurringen lages av 2 innvendige kvekkeposer. Dette er for å tiltrekke seg hunder. Men med så mange frosker i en dam er konkurransen stor, og man må derfor være så høylytt som mulig. Hunden er nesten dobbelt så stor som hannen, så han bruker 2 svarte, skjellete puter på hver tommel til å holde seg fast i kroppen hennes. Mens hunden legger eggene sine, befrukter hannen dem. En eneste hund kan legge 500 til 6000 egg i en klase. Noen ganger prøver flere hanner å pare seg med en hund om gangen. Alle hannene klenger seg fast så hardt som de kan. Disse froskeballene er så intenst fokusert på det de holder på med, at for å løse dem opp, må man fysisk fjerne dem fra hverandre. Hannenes mål er å få paret seg med så mange hunder som mulig, og dermed få befruktet så mange egg som mulig. Noen hanner vil ikke få sjansen til å få paret seg i det hele tatt. Nå er paringstiden over, og det er ingen frosker til stede. Kun de digre, flytende eggmassene. Til forskjell fra paddeegg, som er lagt i tråder, og salamanderegg, som er limt fast i vannplanter eller drivved, er froskeegg lagt i klumper og flyter fritt i dammen. Inne i eggene utvikler froskeyngelen seg raskt. Temperaturen i vannet avgjør hvor raskt eggene klekker. Her nede i Oslo pleier ikke eggene å utvikle seg mer enn 1,5 måned, mens på fjellet, hvor vannet er kaldere, kan utviklingen vare helt fram til midt på sommeren. Til slutt bryter froskeyngelen seg ut av egget, og eggmassen vil til slutt råtne vekk. Når froskeyngelen først klekker, er de bitte små og har synlige utvendige gjeller, ingen armer og ben og en lang svømmehale. Etter hvert som de blir større, omtrent 1,5 cm lang, blir gjellene deres innvendige og kroppen deres mer rund. Til forskjell fra de kjøttetende foreldrene sine, er froskeyngelen planteetere.
og de spiser kun alger. På et annet sted ville froskeyngelen ha måttet bekymre seg for rovdyr som salamandere, vannbyller, småfisk og øyenstikkerlarver. Men denne dammen er fri for rovdyr. Utover sommeren vil disse rumpetrollene absorbere gjellene og halen sin til armer og ben, og til slutt bli til småfrosk. Når vinteren kommer, vil de og de voksne begrave seg ned i gjørmen, dypt under isen, og ligge i dvale fram til våren og paringstiden kommer på ny.